Jo! La la. Det var jævla svart da. Takk. Det sånn det pleier å være når du gjør det. Det smaker på den der. Velkommen tilbake, folkens. I dag er vi på en luksus for min del i hvert fall. Vi har kjørt nå fra Gudbrandsdalen og gjennom Lillehammer, vært i Lillehammer 3 dager. Det ble ikke så mye filming der fordi at det ikke var så veldig mye som skjedde der. Nå har vi kjørt videre ned til hytta til foreldrene mine. Jeg har møtt på de her, hilst på de, og har også da fått hundepass i dag. Så i dag er vi ute og fisker. Planen er forhåpentligvis å få ørret som vi kan røyke. Jeg har ikke opplevd å få så stor ørret her, men jeg vet at det er ørret her. Så det blir en fiskeepisode. Og så er planen å være her i et par dager, få vasket alt jeg klarer helt ordentlig i vaskemaskin og fått resatt alt litt. Og så er planen å gå opp og inn i fjellet, enten sove i telt eller i tarp, eller under tarp, og så fiske i fjellvanna. Til dere som har fulgt med siden jeg startet å bo i bilen nå, så var jo jeg oppe i det samme fjellet tidligere, ganske, jeg vet ikke, episode 2, episode 3 kanskje. Men da var det jo is på vannet. Det er det ikke nå lenger. Så nå skal jeg inn og ta revenge, og skal få tak i noe fjellørret og kose oss litt på fjellet. Men nå skal vi ta i noe ørret som vi kan røyke. Jeg fisker da med møresilda, 10 grams, svart og bronse. Og hvis det er noen som lurer også på hva slags stang jeg bruker, så er det en Berkley Phaser Pro 3. 3-15 grams. Egentlig veldig fornøyd med stanga. Den er lett å ta med seg, og så er den ganske fleksibel. Så du kjenner godt når du får fisk, og så er det også lett å jerke det litt, som det heter. Der vet du. Det er en liten tass. Den er veldig liten. Men vi bruker håv for det også. Jo! Ok, jeg prøver i hvert fall å få en til da. Så kan man prøve å røyke de etterpå. Dette vannet her er jo veldig grunt, men jeg skal se om det kan hjelpe å gå bort der. Selv om jeg vet at det er ganske grunt ut der, men bort der, og eventuelt kanskje helt bort dit. Ikke sikkert jeg gidder å gjøre det, men i hvert fall gjøre et forsøk, flytte oss litt grann. Det har vært mange kast her uten fisk etter den første. Fremdeles rimelig grunt her, men gjør et forsøk. Kan være noe ligger her inne også. Ok, siste kastet nå, så tror jeg faktisk prøver å se om jeg kan gå bort dit, hvis ikke jeg er for tungvint med myr. Og om så klart jeg er dypt nok til å kaste her borte fra. Men vi prøver et kast til. Nope. Prøver å gå litt videre da. Jeg tror det har vært lite regnet her ganske lenge, så vanligvis har jeg ikke hatt mulighet til å gå her sånn. Eller, jeg hadde jo det, men det har vært klissbløyt på beina. Det var digg. Tok det liksom litt kortere tid å gå over hit enn hva jeg trodde jeg skulle gjøre. Det blir spennende. Kunne fiske på denne siden her. Jeg har aldri fisket på. Kunne fisket der som dere har sett meg fiske nå. Fordi nettopp det. At det har vært så fuktig og så mye myr, så har det vært så tungvint og godt her. Men nå er jeg spent. Hvis det kan være litt dypere her nå, kan vi kanskje også få litt større fisk. Det har vært kult. Det som jeg liker her nå, det er det at det blåser. Og det blåser
mot meg. Det vil si at all maten blåser mot meg. Fisken følger etter maten, så da kan man på en måte ha et håp om at fisken er her etter hvert. Og tar min mat. Nå tror jeg begynner å fiske meg tilbake igjen. Jeg gidder ikke å gå noe særlig lenger den veien. Så begynner jeg å bli sulten, så vi satser på at vi får i hvert fall 1 ørret til. Så vi har 2 små, i stedet for 1 liten. Prøv å fiske oss tilbake igjen da, se om vi kan få noen fisk den veien. Nei, jeg må ta til takke med den ene lille fisken jeg fikk. Nå har jeg stått her i 3 timer. Fått 1 fisk. Jeg hadde håp på at jeg skulle få 2 eller 3 stykker i hvert fall, siden jeg fikk den første så tidlig. Men vi får ta til takke med denne, får vi gå opp og så røyke den. Skulle jeg hatt flere. Sjekk det her da. Det var litt kult. Noen som har bygd en liten minidemning. Stilig. Hei du. Da hadde vært snill. Ja, han har ikke vært så snill, og på tvangstrøy fremdeles jo. Ja, jeg tar akkurat. Og det må jeg ta, ja. Men ikke med båndet også. Da ble det noe fisk, eller? Det ble 1. Store land, eller en åpne båten? Nei, det var noen som var i båten. Da var det bare en mot deg. Nei, det er 2 år, ja. Nei, jeg lånte ikke båten. Jeg fikk 1 bitteliten en, og den tok jeg vare på siden jeg fikk den bort. Tenkte jeg, får i hvert fall 2 til. Ja. Ja, de var dritsmå, så jeg bare... Jeg kan ikke lage noen fileter ut av den. Men jeg tar den på smokeren, jeg. På panna. Ok, welcome to Vegards Smoke Show. Skal vi se hva fatteren har i garasjen her. Han har ikke mye rart. Er det 2 forskjellige han har gitt meg, eller er det Abu Smoker, Abu Garcia Smoker? Men er det bare... Det er 2 forskjellige, ja. Jeg har bare 1 fisk, kanskje ikke ta den minste. Ubrukt. Det liker vi. Kanskje ikke tatt den store da. Nei, jeg tar det. Den andre blir brukt uansett, med mindre jeg bruker det. Skal vi se her da, kompis, så det funker da. Slide it. Det er pølsepinne. Og det her blir på en måte et slags bord da, er det som er greia? Skal den ligge oppå den? Kanskje. Ok, så jeg måtte faktisk lese litt igjen. Jeg tror kanskje jeg har skjønt det. Jeg har brukt den andre som er litt større, men jeg har ikke brukt den her før. Den er jo kjempeliten. Kanskje jeg skulle hatt med meg en sånn på tur. Altså røyka fisk er jo veldig godt. Veldig, veldig godt. Men hvis jeg forstår det riktig, ikke sikkert jeg gjør det, men vi prøver. Så skal jeg strø. Det her er jo den flisen eller den som gjør at det skal røyke. Jeg skal strø et tynt lag med det på bånden. Det er ganske tynt lag. Så skal da rista oppi der igjen. Og så skal jeg salte og krydre fisken. Så skal fisken oppi der. Og så skal jeg legge rødsprit og tenne det på og legge inn under. Teste det. Jeg kan legge den. Ja, det går. Legge den opp og sånn. Så legge den nedi der.
Tror vi bare fyrer på den, og så kan vi salte egentlig samtidig for å ta litt tid. Klarer å få fyr på den her. Det gjorde vi. No problemos. Jeg tror vi bare smekker den oppå. Og så salter vi og krydder bare med en gang. Kan du se at det faktisk allerede begynner å ryke litt. Så det er bra. Da skal lokket på, og da slides. Men det skulle være cirka en centimeter åpning. Ta-da. Da er det egentlig bare å vente. Er det tomt for flammer allerede? Sjekk den da. Men det er tomt for flammer. Jeg tror jeg tok på veldig mye. Hvordan å løfte den her uten å... Kan jeg løfte den av litt sånn? Wow, kan jeg løfte hele biten på en gang? Da. Nei, ikke. Wow. La la. Jeg tenker jeg kjører cirka 10 minutter på hver side, så lar den stå i 3 minutter til, og så snur jeg fisken. Det ser dritlaus ut. Det er vel egentlig sånn at beinet bare skal falle av. Ja, du skal skrelle pelsen nå. Det var jævla svart da. Takk. Det er sånn den pleier å være når du gjør det. Jaha. Den ser grå ut. Det er middag for hele familien. Prøv, vet du. Det er digg. Den har fiskesuppa di, vet du. Ja. Jeg får smake på den her. Har du tatt alt du behøver nå? Ja. Nei, smaker det jo. Nei, det er det. Jo, ja, det står der. Men ikke nå. Nei, ikke nå, nei. Skal dere ha? Ja, men det må være smak. Det er jo godt med krydder. Bein i munnen. Og dette er også sånn temotøfler, tror jeg. Men du trenger ikke skryte, for det er ikke noe hakk. Men jeg tror ikke det er teme, men noe annet da. Du tok med her. Fikk det på YouTube, folkens. Var ikke filmer ikke nå? Jo. Du mener Tremi? Jeg mente Tremi? Hukka-tøfler. Sitt. Det var godt. Riktig fisk. Nam-nam. Ja, men da var vi fornøyd med fangsten. Og liten fisk i dag da. Men den røykemaskinen, den skal jeg ta med meg i bilen, tenker jeg. Så kan jeg røyke litt annen fisk også, som jeg egentlig ikke er så fan av. Som for eksempel makrell, som det finnes nok av. Eller sei eller lyr. Det er en ny dag. Jeg er på Møsvatn. Og etter en deilig røyka ørret i går, så skal pappa og jeg ut i båt. Satser på at vi får noe fint fisk her. Det blåser litt grann i dag, men det går fint. Vi tåler litt vind. Vi kom helt frem til slippen. Med båten. Kjørte båten ned, og så har jo fatteren montert elektrisk vinsj på den lille hengeren, så at han skal slippe å sveive. Glemte ledningene, så da satt jeg på båten igjen, og så ble jeg igjen her. Skal jeg kjøpe noen fiskekort til Brønnøya, så får han kjøre tilbake og hente ledningene. Vi satser på noe stor fisk i dag. Vi satser på fiske, vi også, generelt. Sist gang vi var her, så det var kanskje fjor. Da fikk vi 2 ganske OK ørreter med en gang. Og da fikk man jo supertroa, og så var det flere timer da det var helt dødt. Satser på at vi får noe i dag. Jeg har troa på duo-wobbler, Ryoki Spearhead 70S. Det er den jeg kommer til å bruke mest i dag, tenker jeg. Og så har jeg en annen wobbler i tillegg, men den her jeg kommer til å fiske mest med, vil jeg tro. Og den jeg også har mest tro på.
I fjor, når pappa og jeg var ute i den båten her, så hadde vi to stenger hver. Men det droppet jeg i år, fordi at det ble så mye sur. Fikk vi fisk på likt, og så var det da 2 stenger med fisk på, og så var det da 2 andre stenger med snøre ut. Så det ble jo de knutene. Så jeg tok bare med meg 1 stang i år, men pappa har med seg 3. Noen som skal prøve å få mer fisk i meg i hvert fall. Det blir spennende å se han håndtere 3 stenger på en gang. Jeg tror ikke han skal gjøre det da, men han har i hvert fall hatt med seg utstyr som om vi skulle fått et par kilo med fisk. Og hvis båten hadde stoppet og vi hadde måttet vært der i 4 uker, så tror jeg det hadde vært greit. Vi har nok utstyr med oss. Jeg har med meg fiskestang og håv, jeg. Ja. Og motoren, den har ikke vært startet siden i fjor. Så det blir spennende her. Det var litt mer vind enn hva vi hadde håpet på i dag. Men det er 1 napp, tror jeg i hvert fall. For din wobbler går, jeg tror din wobbler går lavere enn min. Så hvis jeg var i bånd, så tror jeg da hadde du også vært i bånd. Ja. Så jeg har hatt 1 napp, tror jeg. Jo, men din går fremdeles dypere. Min går ikke så dypt. Men... Ja. Litt saktere, da. Gå enda der. Ja. Nei, 1 lite napp hadde jeg i hvert fall, men... kunne vært litt mindre vind og litt mindre bølger. Det er ikke den største båten. Skal vi prøve en retning der? Ja. Følte nesten at jeg hadde noe igjen. Det har vært dårlig bet frem til nå. Og det blåser litt. Det er kaldt. Jeg har nesten ikke følelse ennå. Men jeg sitter og ser på godværet den veien der. Later som at det er det været vi har, men det er egentlig det. Nå begynner det å duske den litt også. Jeg tror egentlig vi bare dorrer hjemover. Så kaller det en dag. Da ga det ikke mer. Det var kaldt og dårlig bet og mye bølger og begynte å regne litt også. Jeg vet. Det er ikke det beste å vaske bilen i regnvær, men nå har jeg allerede tatt frem alt utstyret, så kan jeg i hvert fall få spilt av den litt grann. Det er heller ikke vaskemidler her oppe. Så det eneste jeg hadde med meg, det var avfetting som jeg hadde i bilen fra før av. Det er mye som har gått i sur her nå. Egentlig så er planen å gå på fjellet i dag. Men nå regner det jo. Det er meldt regn i dag. Det er meldt litt regn i morgen. Det er meldt 14 sekundmeter i vind i morgen. Men det er meldt bedre i overmorgen. Så jeg flytter fjellturen fra i dag til i morgen, forhåpentligvis. For det er meldt oppholds dagen etter der igjen. Så er planen egentlig vaske bilen. Egentlig så var også planen ut å fiske i dag, siden jeg ikke kunne gå på fjellet. Men jeg gidder liksom ikke gå ut i regn. Så vasker jeg bilen. Og hvis det roer seg ned i regnet, så tar jeg og vasker og rydder litt innvendig også. Hvis ikke så venter jeg til en dag det er fint vær. Regnværet føler etter pass. Men vi vasker bilen i hvert fall. Og med det så tenker jeg vi bare avslutter denne episoden her, og så satser vi på at jeg kan komme an på fjellet i neste episode. Tusen takk for at dere har sett på. Jeg setter veldig pris på dere. Ikke glem å følge meg her. Snakkes neste gang.